Hei! Hei! Du, jeg fikk sånn flott gymmedlemskap til jul, men også så hele familien det, og de ble sjalu, vet du. Ja, det skjønner jeg. Så da trenger jeg sånn der familiemedlemskap. Ja, det skal du få. Ja. Ja, da skal jeg fikse det. Hva heter du? Jorunn. Jorunn, ja. Ja, og så har dere sånn der yoga-team, eller? Ja, det har vi. Åh, bra, for jeg trenger litt sånn ro i sjela. Ja, det er det beste. Det er jo mye unger og... Det er det beste du kan gjøre for å få ro i sjelen. Vi har yoga på dagtid og på kveldstid, faktisk. Åh, det er bra. Ok. Og her kan også barna begynne å trene hos oss fra de 5 år. Da kan de trene brasilianske jiu-jitsu. Så her er noe for hele familien, virkelig. Ja, og så jeg noe sånn der mor og barn, eller? Ja, ja, mor og barn din også. Det passer i hvert fall bra for deg. Ja. Det er onsdager klokka 12. Ja. Da er det en superbra time som du får trent, og den er sosial også. Åh, så bra. Ja, men da tar vi familie. Da går du for en sånn? Ja. Supert. Skal vi se her.